Jeg var ikke redd for å prestere på bryllupsdagen. Wow! Greit, no pun intended. Thomas Fingeren Gullestad klar for å kjempe i Mitt Dansegru-finalen mot Lisa Tønne. Men til seohør.no avslører han at han var mye mer nervøs den dagen da han giftet seg med Jenny Skavlan. Jeg var nok mest nervøs på bryllupsdagen, men det en helt annen type nervositet. Hvor mye øver dere nå? Nå øver vi alltid. Egentlig, vi gjør ingenting annet. Altså, vi øver fra vi står opp på morgenen, spiser, drar hit, øver og går hjem og legger oss når klokka 12. Så det er ikke noe annet liv enn den treningssalen her. Men de harde danseøktene har også satt kraftige merker på fingerens kropp før den store finalen. Jeg har skadet foten min. Jeg sto på hendene til Piero og Ole med beina i splitt, og så akkurat det jeg gikk opp skulle de da ta imot beina mine, men så var jeg litt, gikk alt litt fort. Så de klarte ikke å ta imot, så jeg falt ned på andre siden. Og fikk da hele kroppsvekten opp på den foten med det leddet her nederst da, i bakken. Så smalt. Det var jo noen 2 meter høyde de beina falt fra, og sånt, så det var ganske bra fart. Altså, smerten en ting, men det var det at jeg trodde at nå var liksom, dette eventyret over da. Jeg var helt sikker på at jeg ikke kunne danse semifinalen, og da heller ikke finalen. Thomas har av mange blitt utropt som en stor forhåndsfavoritt før finalen, men selv venter han kraftig konkurranse fra Lisa Tønne. Det ingenting som avgjort her. Vi møter Lisa og Juice, som veldig sterke, og det en ganske åpen finale. Men vi skal jo mose til, som det heter i Bergen. Yeah. Yes, yeah.